Det er skåring, vet du. Åh, dårlig forsvarsspill. Hei og velkommen til en ny video her på min YouTube-kanal. Anders Solum her, og i dag så jeg tilbake med FIFA. Jeg skal, altså det fryktelig kaldt ute i dag, så jeg fikk ikke vært på trening. Jeg har bare trent litt freestyle inne, så jeg tenkte at jeg kunne spille en FIFA-match. Og det jo noen av dere som har spurt om jeg kan spille noe annet enn mot computer. Så jeg tenker at jeg skal teste mot noen på internettet, altså online i dag. Så får vi se da om jeg får skikkelig bank, eller om jeg klarer meg sånn passe greit. Nå har jeg testet litt fra før selvfølgelig, jeg måtte jo sjekke om det her funker. Yes, der han klar. Han skal spille med Barcelona. Det Daniel Dinboy. Han er en del på kanalen faktisk, og kommenterer. Han har også en egen YouTube-kanal. Så får vi se da, hvor god han i FIFA. Han helt sikkert bedre enn meg. Sitter sikkert og spiller hele tiden, vet du. Så får vi se. Så har han sikkert hatt et par oppvarmingskamper, vet du. Oi, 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 oi. Kommer vi igjennom, vet du. Åh, det nære. Det nære. Jeg håpløse farger da, jeg nesten fargeblind, vet du. Så jeg ser jo ikke forskjell på de... Ser jo ikke forskjell på spillerne omtrent. Ai, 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 da det farlig, farlig. Uff. Jeg trenger en oppvarmingskamp, altså. Det 0-0 da, så det jevnt resultat. Men nå kommer jeg inn her da. Og der det scoring, vet du. 1-0! Det litt sånn dårlig start, føler jeg. Jeg liksom kommer ikke ordentlig inn i det, men det jo en oppvarmingskamp, så... Vi får ta det som det er. Oi, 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 oi. Boom! 2-0! Yes, da var det 2-0 til pause mot Daniel. Så får vi se da, han har bedt om pause. Kanskje han skal inn og forandre litt taktikk. Jeg tror ikke jeg gidder det. Jeg tror jeg bare tar fortsatt kampen. Ball. Starter med ball, vet du det. Hvis jeg klarer å få en scoring med en gang da. Ja, straffe. Det var litt billig straffe. Nei, oi, han rask, men den var utenlitt. Nei, nei. Der har vi det igjen, vet du. Jeg er fargeblind, vet du. Jeg ser jo ikke forskjell på... Det ser ut som det to hvite som spiller mot hverandre. To hvite drakter. Jeg ser det jo selvfølgelig, men det liksom vanskelig ubehagelig. Nei, hva det du gjør da? Det faktisk 10% av alle menn fargeblinde. Jeg ikke sånn helt fargeblind, altså. Jeg ser forskjell på rødt og grønt og sånn. Men det liksom nyanser, så det nesten like farger ved siden av hverandre, da det veldig vanskelig. Det fargeblind, en grønn fargeblind. Så noen ganger så tror jeg at når jeg ser blått, så det egentlig grønt eller motsatt da. Det litt slitsomt. Men det går som regel greit, men akkurat på sånne, når det lyseblå mot hvit, med litt sånn, ja, ser jo forskjell, men det ubehagelig. Oi, oi, oi. Der har vi kontroll. Lukker vi opp igjen. Åh, det offside? Åh, vi kjører den. Oi, oi, oi. Ja, han var ikke så fornøyd. Åh, var det en panna? Var det en panna? Oi, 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 oi. Super. Tror du det var en tunnel der? Skal vi se nå da. Dette har jeg aldri skjønt noen gang.
det er nesten scoring. Så i hvert fall sånn ut. Nei. Nei, da surrer jeg litt. Nå legger det så fælt her at det er litt derfor. Kanskje han bare leker med meg. Kanskje han kommer helt på slutten. Det er noen som gjør det, vet du, når de spiller mot sånne nybegynnere som meg. Så bare leker de den første tida, så lar man score masse mål, og så ser de hvor lenge de kan gå før de på en måte setter opp tempo. Jeg synes jo det er litt morsomt da. Men det er ikke så morsomt når det skjer mot meg. Ai. Nei. Han var rask, han løper på utsida av banen. Nei. Der var det slutt, Daniel. Han vil ha omkamp. Da vi i gang. Jeg tror ikke det hjelper om du i Real Madrid. Vi får se, da. Vi har Ronaldo på topp, da. Han er jo rask. Oi, der ble det lurt. For en fin lob. Lob er kult, altså. Jeg liker det. Jeg husker det på gamle FIFA-spillet, så husker jeg pleide å lobbe inn. Det er det som gjelder. Skal vi ta en reprise da? Det er alltid irriterende med motstander å se reprisen av hvordan, men jeg synes det var... gikk akkurat under tverrleggeren. Så det var god. Vi har. Nei, innkast. Jeg vant et innkast. Det er fryktelig viktig. Skal vi se der. Å, da kjører vi. Oi. Nei. Glemt, altså. Nå var det nok. Oi. Det var fryktelig lag, men kjempeskåring. Var det helt volley? Stang inn nesten. Skal vi se om det er kanskje litt bedre for reprisen. Godt at reprisen ikke lagger. Se på den skåringen der da. Stang. Ja, nesten stang inn, men det var ikke akkurat inn. Boom. Det er sjanten, vet du. 3-0. Vi har den der. Og skår i. 4-0. Det er en farlig passning. Det er ikke noe press på ballfører her, så jeg kan egentlig bare kjøre gjennom noe som det er. Vi tar den der da. Jeg beklager, Daniel. Det blir grusing her, altså. Hvis det er noen andre som har lyst til å utfordre meg på FIFA, så er det bare å legge meg til. Det er Asun Freestyle, eller Asun Freestyle. Der var det 6-0. Til Asun Freestyle. Ja, Daniel, han har YouTube-kanal. Han er en av de som kommenterer mye på YouTube-kanalen. Så du kan jo gå inn og sjekke YouTube-kanalen hans. Der har han litt gaming, han har litt musikk, og så har han litt fotballutfordringer. Så gå inn og sjekke
hvem som heter Daniel. Jeg skal legge den I beskrivelsen. Kan du sjekke inn der? Skal vi se nå? Ah, der det trøstemål! Det var trøstemål! Der kommer Ronaldo på slutten. Ja, du skal få den. Der var det slutt, vet du, Daniel. Yes, jeg skal utfordre en til online. Jeg skal selvfølgelig være Juventus igjen. Det kan ikke være noe annet lag. Yes, det en ny match. Jeg skal spille mot Manchester United. Man ser at han har spilt før. Det en helt over der. Ja, så skårer vi der, vet du. Nei, var den ikke I mål? Jeg var helt sikker på at den gikk inn. Nei. Jeg merker at jeg liksom må... Jeg må komme meg litt inn I kampen når det en ny motstander, altså. Der skårer vi, vet du. Bam! Ja, han hadde en god start, men jeg kom sterkt tilbake. Flikkflakkspill, altså. Det nesten scoring. Der slipper jeg bildet unna. Bam! Der det to, vet du. 2-1. For en kontring. Ja, bare gå innover I banen der, og så perfekt timing, vet du. Den plukker vi opp. Nei! Ja da. Det var ikke noe fedt mål, men mål mål. Ja, skal vi se om han kan komme seg rundt på kanten der. Nei, ja. Nei, ja, farlig. Så skårer han der. Ferdelig forsvarsspill. Har liksom kontroll på ballen hele tiden, og så detter inn et mål, vet du. Skal vi se, vi tar den I midten der, tenker jeg. Nei. Snubler ingen spiller, det ingenting. Oi. Bam. Det litt feikt mål, men jeg må jo gå for seier. Vet du. Han hadde en god start, men nå knuser jeg rett og slett, altså. Jeg vil si det. Det snappet vi opp, vet du. Å, det farlig plassning. Oi. Den gjennom der, og så gjennom til... Nei, det skulle jo I midten. Nå kommer en scoring på corner, vet du. Der, vet du. Han så god I lufta! Yes, der var kampen over. Det var noen
jeg tror vi bare avslutter der. Takk for kampen, sier vi til han. Jeg avslutter der. Hvis du vil at jeg skal spille mer online, altså FIFA 18 online, så må du gi videoen en tommel opp. Skriv gjerne i kommentarfeltet. Legg meg gjerne til hvis du har lyst til å spille mot meg. Det Asen Freestyle. Og så må du huske å abonnere på kanalen. Det mange som ser videoene som ikke abonnerer. Det må du gjøre nå, ok? Bra. Takk for at du så på, og så ses vi neste gang.